søndag formiddag ut på Fanafjorden i dag igjen for å trekke litt teiner. Jeg hadde ikke med kamera i dag, men da sitter der alltid noen flotte fugler som jeg skulle tatt bilde av. Klarer det så vidt med mobilen her. Det er jo 100 meter hen der. Og det er da altså 3-4 flotte hegre, gråhegre. For de som ikke vet det, så er altså hegre, den hører da til pelikanfamilien. Fantastisk nydelig fugl. Helt nydelig altså. Han er så flott, denne hegren der. Men de fleste liker han gjerne ikke. Jeg vet ikke hvorfor. Men det var noe hegren. Ellers så er vi nå her ute på Hausnes i dag. Jeg har satt ut et par krabbeteiner. Om det er noe hjelp i det, vet jeg ikke. Om det er litt for tidlig eller ikke. Men nå skal vi se. Ja, nå har denne stått ute i 2 dager. 2 døgn. Og der er 3 krabber i denne. I Austevoll så har det nå vært 20. Minst. Men det som jeg ser, det er det at... Vi har en del sånn slaur her i Fanafjorden også. Her er en som har vært kloen av et av, og så har vokst ut igjen litt. 2 små klør som har kommet ut igjen. Denne her krabben her, den er rett og slett ikke klør på i hele tatt ut av store klør. Det er 1 stor klo, resten er knekket av. Det er en del som gjør det der at de bare knekker klørene, og så hiver de krabben ut igjen uten å drepe den. Det er en uting, veldig dumt å gjøre. Ja, det var nå de 3 første. Nå skal vi ta resten, og så skal vi se hvor det lager seg. Det beste med dette sjølivet, det er jo å være ute på og kose seg, og så ta det som en rekreasjon. Det er jo kjempefint. Tenk så heldig vi er som bor sånn som dette her. Se nå dette fantastiske landskapet vi har rundt oss her. Med Hornnes og Porsanes er rett frem her, og Fanehammeren og Fanakrå og Sagenesen, Rød og Bokøyde. Helt nydelig. Vi kan ikke få det bedre. Fanafjorden, ja, det er en fantastisk fjord. Det er altså så mange fiskearter i denne fjorden. Og skalldyrarter. Det er veldig, veldig mange. Jeg har angret mange ganger på at jeg egentlig aldri har ført en logg på alt jeg har tatt opp. Nødvendigvis alt, men det kunne vært artig å ta en logg på artene. For det er veldig mange arter. Utrolig mange arter. Så det er en fiskerik, fin fjord. Han går både fra dypene til grunnene. Så det er flere sånne her fine bunnforhold for fisk i alle varianter. Så det er en fin fjord, men litt åpen, så på sånn vest så kan det være ganske sur. Nordavind litt grann, og selvfølgelig også østavind, men... Oi, møste telefon. I hvert fall så er det nå gjerne sør-vest og nord-vest som gir mest sjø og urolig fjord, som gjør at det er litt trasig å være ute på. Men vi har mange fine dager, og det var vi nyte, sånn som i dag. Nå skal vi se, jeg har et par tegner her inne, skal vi se om det er noe hjelp i. Ja, jeg tror det mest effektive jeg har fisket med. Jeg hadde ikke med meg harpesnøre, men jeg hadde en slukstang. Og så hadde jeg sånt der, så vi kan henge på harpesnøret. Det er bare en svart dangel med en liten rød sånn der på. Og det var helt kolossalt. Du skjønner, ute i en gang så er snøret fullt. Så bare en sluk på enden. Det var en voldsom effektiv fiskemetode. Ja, nå er det vanskelig å filme. Jeg er sikker på at nå er det 5 stykker på, i alle fall. Men de hopper nok av igjen, for det er noe vi filmer med. Og da ser vi stangen her, det er helt, han er helt full i liv nå, vet du. Så det er utrolig hvor han beit på dette her. Jeg klarer ikke å filme med begge navnene. Snell spinner. Det var voldsomt effektivt dette. Det løy med det da. Nå kommer snøret her nede. Nå skal vi... jeg får nesten ikke opp til ripen.
Vi ser makrellen nede her. Så her. Her har vi en, to. Jeg må sveive litt det her. Jeg skulle hatt noe å filme med. Men nå skal vi se, for å få de opp i båten her nå. Her ser dere nå 1, 2, 3, 4, 5 stykker, tror jeg. Ja, det var 1, 2, 3, 4 stykker. Den ene var en ganske stor makrell. Og så var det da 3 pir, en sånn mellomstor. Men nå er jeg egentlig nok. Jeg skulle ikke ha mer enn dette. Jeg skulle være bare på gøy. Og jagge meg en høyere til oss. Så her kan jeg få hvor mye jeg vil i dag. Men jeg skulle hatt... Da med solbriller så dere ser meg. Jeg skulle hatt denne der, hva heter den da, GoPro. For den jeg skulle hatt på meg i dag, men det hadde jeg ikke. Men det er gøy da, selv om jeg har jo det for meg at vi får gi oss når leken er god. For jeg har ikke brukt for å fylle båten min, det er helt unødvendig. Men altså, denne fiskemetoden der var utrolig effektiv. De der små angler der med det røde prikken, det er ikke tyttebær, men... En svart angel med litt rødt i toppen. Det var voldsomt effektivt. Sånn var det. Det ble jo da en 12-14 krabber på 4 teiner. Og så ble det da så mye makrell som jeg ville ha. Men nå ville ikke jeg ha mer enn det der i dag. Så da må dere ha en god søndag videre, folkens. Det ble litt rotete filming. Jeg holdt på å sveive inn, men sånn er det bare. Ha det bra. Ja, nå mens krabbene koker, folkens. Så har jeg filetert en liten makrell. Se her. Den er nå hodekappet, halekappet, renset, sløyet, vasket. Så er det selvfølgelig hjemmedyrket persille, hjemmedyrket gressløk. Så er det salt, pepper, og så fiskekrydder. Veldig godt fiskekrydder, ja. Alt dette her går ned på her, sant? Du ser. Og det der er kjempegreier, skjønner dere. Så skal denne her nå bare pakkes inn i folien. Litt margarin har jeg litt inni den, og litt margarin inni folien. Som sagt, så må vi pakke den inn. Sånn at den er så tett som mulig, at ikke noe saft renner ut. Så ligger vi den rett og slett bare sånn at ryggen ligger ned på grillen. Ikke helt midt på grillen, men i den etasjen over. Og så sitter vi grillen på en sånn 150-80 grader. Og så står han der og putler og koser seg litt et kvarter. 20 minutter kanskje. Men altså ikke rett ned på grillelementet, men i denne etasjen over. Da blir dette kanongodt. Da er resten av makrellen fryst. Så nå er her 3 makreller i hver pose. Sånn at jeg har en sånn passelig angpose, og det er 6 teiner, en halv makrell i hver. Det holder veldig bra. Så de går da ned i en fellespose i frysen. Ja, krabben var fantastisk i Fannafjorden i dag. Se den skiven, også med varme poteter til. Det var masse mat i krabben, rongen og masse mat i kløren. I tillegg så har vi Willien her på besøk, han er alltid med. Han koser seg på krabbebordet, laget ut av gamle krabbeteiner. Nei, dette var flott. Her sitter vi og koser oss, nyter utsikten og freden og roen. Makrellen, folkens, den blir himmelsk. Den blir aldeles himmelsk. Smaken av persille og gressløk og fiskekrydder. Nei, det er fantastisk. Det er bare å nyte masse. Det var så mye mat og klør og krabbe og poteter og makrell. Himmelsk måltid, folkens. Kom dere på fjorden.